heter Solvar Lilleven, jeg jobber i fosterhjemtjenesten i Bufetat. I disse tider så er vi i fosterhjemtjenesten i Overhalla for å prøve å finne flere fosterhjemmer her i Namdalen. Hvert år så trenger vi 200 fosterhjemmer i region Midt, som er da Møre og Romsdal og Trøndelagsfylkene. For mange av de ungene vi trenger fosterhjem til, så er det å vokse opp i et lite lokalsamfunn den aller, aller beste løsningen. Og vi vet at Overhalla kommune er en trygg og god kommune å vokse opp i. Her er det lite, det er gode skoler, det er mye fritidsaktiviteter som passer for unger. Og vi har snakket med folk som sier at her er det trygt å være liten. Her er det godt å vokse opp. Vi søker hjemme som har tid og overskudd, og som har et hjerte, og som har et ønske om å ta vare på barn, enten for en kortere periode eller hele oppveksten til ungen. Vi ønsker derfor å komme i kontakt med familier som kan være interessert i å få mer informasjon fra oss om det å bli fosterhjem. Hvem er fosterungene? Hvordan blir man fosterhjem? Kursene vi holder, hva innebærer dem? Ungene vi har er ulike. Vi har mange forskjellige typer unger. Vi har bittesmå, vi har ungdommer. Størst behov er fosterhjem for unger i alderen 7-13 år. Men ungene er ulike, derfor så trenger vi ulike typer hjemmer. Vi trenger par. Enslige kan være fosterhjem. Likekjønnet par kan være fosterhjem. Unge og voksne. Noen unger trenger å bo i en hjem hvor det er unger fra før, og noen unger trenger å bo i en hjem hvor de får være den eneste ungen. 2. mai så vil vi befinne oss på sykehuset i Namsos, utenfor kantina i lunsjtid, mellom 10:30 og 13:00. Så da kan de som vil komme og prate med oss, helt uforpliktende. 8. mai så vil vi være på Horisonten bibliotek og kultursenter fra 6 til 8. Og da vil vi gjennomføre et informasjonsmøte. Da kan dere komme og høre på oss der og stille spørsmål, få svar på det dere lurer på. Møt oss personlig. Ellers så er det for alle som ikke har anledning til å komme og treffe oss, enten på sykehuset eller på Horisonten, så kan de ta kontakt med oss på telefon eller via mail. Kan gå inn på hjemmesiden vår fosterhjem.no, der vil dere finne kontaktinformasjon og kunne ta kontakt med oss.